Velkommen til neste trinn I installasjonen. Dette skal fullføres av installatøren. Last ned Zaptec-appen. I appen klikker du på «Installer ladestasjon»-knappen. Hvis du pålogget, klikk på ikonet øverst til venstre, og klikk på «Installer Zaptec Go». Scan QR-koden. QR-koden plassert ved siden av det avtagbare frontdekselet. Skriv inn PIN-koden. Dette finner du I hurtigveiledningen. Konfigurer laderen. Velg effektbryter, maksimal effekt og faserotasjon. Når statusindikatoren skifter fra oransje til hvit, har du konfigurert laderen. Du kan installere opp til 3 Zaptec Go-ladere per installasjon. For mer informasjon, vennligst sjekk ut zaptec.zendesk.com. Du kan nå overlevere den installerte Zaptec Go til kunden din. Kunden bør koble seg til laderen for å utnytte fordelene med laderen.